ut der, da! Han er stiv, Edvald, også, ja, men det skulle bare mangle. Han er stiv som en pinne, men det er og det er Niklas Arndt! Han forsvant og trett ut i gjerdet! Siste nå! Der er du! Den snilleste gutten i klassen! Den godeste gutten fra Rundsbygd! Kom igjen! Eddie! Hele veien, 250 meter igjen! Kjør, vi har ventet siden 2014! Da vant Alexander Kristoff 2-etappeseire! Edvald, må vi helt tilbake til 2011! He is back! Eddie the boss! Eddie the boss! Ja da! Vi har vunnet etappe! Ja, det er så bra, det skal du få! Takk! Liten klem! Woo! Ja da! Jævlig bra.